klarer ikke å holde meg til bensinstasjon. Jeg klarer det, vet du. Lightning McQueen. I am a tough car. You are a tough car, yes. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. Jeg heter Sondre. Jeg laget denne filmen. My name is Sondre. I baby Snoopy. Jeg ligger på første. Ikke så lenge. Jeg krasjer i den.